Hei, og velkommen til Jonas Karlsen her. I dag spiller vi Fortnite. Season 5 er her, folkens. Season 5. Season 5. Det er litt det. Jeg har spilt noen runder. Jeg har kjøpt Battle Pass også. Og så har jeg veldig lyst på den. Jeg bare gjør litt challenge. Som jeg startet i dag, etter en lang sommerferie, eller sommerferie er jo fortsatt, men jeg, for meg, så har jeg vært i Trondheim i en og en halv uke. Så her er den nye, Submachine Gun har kommet, Said World 50%, og så har den der kommet. Nytt av den der infinitivt. Så vi kom hjem i dag klokka 4. Og så sov. Og så lagde vi oss da litt rart. Og så sov jeg til 11:30. Så sov jeg litt i bilen. Så nå skal jeg gjøre Assault Rifle Elimination. Og lande i Snobby. For å åpne 5 kister. Snobby shorts. Inga. Kom. Jo, at romstasjon og der det går fikk om inne her det fint og det går fint for du det skal få min kist her har jeg kist lalala skarf episode i dag der jeg spiller litt en spiller foot draft. Jeg liker det online, jeg er ikke så god i hva, jeg spiller bare en spiller foot draft.
Det kommer en sånn midbo, kanskje etter den da. Denne her skal vare ganske lenge. Men jeg lytter hele snobb uten å løpe langt. For jeg måtte løpe langt forrige runde. Til den første runde på videoen da. Men jeg så en liten sånn kar. Her får hun det. Er det det hun eller? Runden. Det er min andre runde. Sånn på. Sånn. Helt sånn seriøst. Andre runde. Start den. Jeg bruker opp materialer. Og en kart igjen er over. Fenten må da ikke. Det er bra. Fullfilt. Skriv Jeg er dårlig til å kjøre bil. Snipe på ham. Så luter de to stuser. Det rekker jeg. Det er bra. Så kan dere lage loft, og jeg må ikke gå på det. Ok, det fungerer ikke. Challenge. Oh.
Kan du ha i en kiste da? Litt. Nå må jeg løpe. Det fungerer. Da spilte jeg standard. Da spilte jeg bare med... ...en pump. La inntek. Hvis jeg var god nok. Så kunne jeg bare... ...tek. Nei, pump-tek. Da sier jeg traf headshots og headshots med meg nå. Det er drit at jeg tok vekk. Dommelig shot. Det er mye gøy og det er mye riktig. Ja, det gikk ingen. Åh, what? 12 stykker igjen. Så det er ingen som har kommet ut med. Åh, så er det 12 stykker igjen. Det var rart. Aguero! Mo Salah! Harry Kane! Woohoo! Yeah! Så jeg har jublet på meg. Takk med ballen igjen. Ok, jeg fikk meld. Nei, men det er en dritt. Åh, det er cool lyd. Han blir spilt sånn. Og han løper. Og han skårer Cristiano. Ok. Skriv i kommentarfeltet om dere synes Ronaldo fortjener en plass i Juventus. Eller ikke hva det, men liksom om... Hvis dere vet hva tall Ronaldo får på Juventus,
skal du komme til å følge det. Og så prøver jeg, så skal den som vinner ha for en premie. Jeg får lov til å... jeg får lov til å spille med meg. Jeg holder på med, men altså. Og kanskje at jeg gir Saved World. Jeg gir jeg Saved the World til noen av dere. Og så kan jeg spille sammen. Så klarer jeg å gi det der. Så er en drittung der. Sier han så liksom det. Så ser han i kammen min. Å nei, jeg er akkurat fyrt. Ja. Jeg tror han har sett meg. Ja, han har nok sett meg. Ja, han har sett meg. Så kommer det dritt opp. 8 sekunder, og det er jo tilt der. Og kanskje der blir finish. Jeg skal bare se hvis jeg dør før resten her, så skal jeg bare si, nei du, hvis jeg dør før, hvis jeg dør på skolen til plass, så skal jeg se på den fighten. Det hvis jeg dør, ikke på andre plass, men 3, 4, 5, 6, 7, så. Og skal vi se hele veien til kusten min. Er det en der oppe, så er det en der, så er det noen andre. Og så er det en der nå, så skjøter jeg ikke. Så er det han da, så er det akkurat ferdig. Det var nærme. Nei, det gir sirkel. Faen da. Hvor han blir. Hold kjeft. Sniper han. Okay. Ah, jeg hadde byttet der. Det hadde vært skikkelig bullying. Bullying faen. Hva er han dette der? Han må bygge seg opp. Kan jeg ta han imens? Jeg
bygge, men den andre var bedre til å hitte, for nå hente jeg. Og han der er en død mann. Han er sjokk, jeg nå. Takk at jeg rammer han sammen. Kjenner dere brammen sammen? Nå må de tre andre. Så han kan vinne. Sekkels. Der borte er det ene far. Og så er det... Basen der er det sikkert en. Hvor er det som marker han faktisk? Hvor er han der? Nå kan vi se marker han. Bare vent litt, jeg skal sjekke om noen venner spiller. Jeg må sjekke om noen venner spiller. Pirkebar spiller. Ok. Jeg skal bare joine Pirkebar sin gruppe. Hallo? Hallo, jeg lager en video nå, jeg. Ja. Yes, jeg har beltes. Nei, får jeg starta i dag, fordi jeg var og spilte far i Trøndelag. Ganger, og så, ja. Jeg fikk det i dag, jo. What? Hva? Hva faen? Se, det er ikke siste sirkel, men det står at han her, at nå har man kommet en ny sirkel som er inne i stormen. Nei, men jeg ser på en nå. Jeg bare ser på en. Jeg er døde. Jeg kom på femteplass. Og så ser jeg på en nå, så det er Bo. Ahmed. Nei, jeg har for snart toy der basketball. Ja. Ja, jeg vet hvordan det fungerer, i hvert fall. Med basketball kan du liksom, og golf kan man liksom spille mot hverandre. Så jeg kan se om vi vinner. Men det som er så dumt er at på golfbanen... Ja, der. Der er det ikke noe hull. Men allikevel, hvis du treffer ved siden av, sånn brett ved siden av den der flagget, helst det som målet, eller liksom sånn at du treffer, du hører det. Nei! Han gjør det! Han gjør det! Han gjør det, for faen, han gjør det faktisk. Nei, men, han er god. Kimille, vinner! Det er han her mot en annen. Nei, han er god til å bygge. Han var litt dum der akkurat nå. Han vinner! Eller det vet vi ikke. Vinner han? Ja, han vant. Ble tok av stormen, han bare... Skal vi spille sammen? Ja, ok.
skal jeg se på deg, så kan de som er på videoen også se på deg. Bli med i SharePlay! Jeg blir med i SharePlay! Ok. Jeg ser faktisk ingenting. Jeg ser bare meg selv. Jeg ser bare Henrik Henrik. What the? Jeg bare joiner deg. Sånn. I joiner you. Ja. Fuck, så jeg kan ikke spille ut. Ja, det. Det var det da. Du, hvor var han? Ja. Nei. Du, jeg bare vent litt, jeg må avslutte videoen. Jeg må avslutte nå. Legg inn en tommel opp, abonner, kommenter om du vil se mer av sesong 5, som det uansett blir. Og så kan det være at det kommer noen challenge også. Og så, ja, til du med venn dine, familie, det du ikke kjenner, skolen, alle. Snakkes med om, ja, i dag. Jeg skal ha en liten FIFA-video. Snipe. Faen. Ja. Bare vent litt. Jeg må. Ikke sant. Ha det. Ha det. Skal du si ha det, Markus? Ha det.